Så derfor vil jeg at ungdommen i stedet for å drive gatelangs og ikke ha noe å gjøre, henge på hjørnet og kaste stein og tagge, så vil jeg at vi skal bli med i Speideren. Jeg er så glad i deg, du er en fin organisasjon. Speideren, jeg vil dra på tur med deg, for da får jeg så fin motion. Speideren, hva skulle jeg gjort uten deg? Kanskje jeg hadde henfalt til prostitusjon. Speideren, jeg har blitt avhengig av deg, du er bedre enn metadon. Speideren, den er kjempefin, jeg er glad i speiderforeningen min. Unger er gøyale å leke med, jeg putter dem i bilen min og kjører av sted. Speideren, du er så brillefin at jeg vil skjære deg små biter og ha deg til dessert. Speideren, jeg vil bake verdens største brød med deg, for du hever mye bedre enn gjær. Speideren, hvis det er iskaldt vil jeg ha på deg, for du varmer mye bedre enn klær. Speideren, hvis jeg er ute med å kjøre med båten min, så er det ikke noe sak å gå på deg hvis du opptrer i form av et skjær. Speideren, hvis jeg var engasjert i en krig et eller annet sted, så ville jeg heller skutt med deg enn med et gevær. Speideren, jeg tror vi kunne laget verdens fineste skog hvis du var trær. Speideren, jeg føler at jeg hadde hatt finere føtter hvis det var du som var mine tær. Speideren, når jeg ser på deg, så blir jeg fylt med et endeløst begjær. Og jeg sier, speideren, du gjør meg varm og het. Jeg tror du er litt sexy. Speideren, jeg vil være leder i deg til jeg blir 60. Speideren, jeg har lyst til å kose med deg, for du er så varm og god. Speideren, vi kunne hatt det veldig fint, bare vi to. Speideren, ja, det hadde også vært veldig kjekt å tørke seg der bak med deg når etter hvert på do. Og speideren, jeg tror du ville vært en mye bedre statsminister enn Gro. Ja, men det er Nidal sin pose. Nidal, da. Helt egen pose. Nå er det gattetid! Der! Ja, så. Sånn, altså. Go, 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 go! Yeah! Dobbel verre is. Ja, og jeg får spise. Nå holder han endelig kjøpt. Klar, veldig godt. Ikke! Hva faen driver du med? Jeg lagde